Ja, da krysser vi av for to vel gjennomførte opptredener og krysser fingre for de neste seks. Første gruppe som skal ut, det parkourgruppa XEO. Det da den gjengen som står og varmer opp der, og sånn ser det altså ut når de varmer opp, og da tør jeg ikke tenke på hva de kommer til å gjøre når de skal når det virkelig gjelder om noen få minutter. Jeg gleder meg og gruer meg litt. Vi ses om litt. Startblokkene med to opptredener unnagjort, men fortsatt så gjenstår det seks deltagere før vi kan bryte målsnora senere i kveld. Og det her, det jo en konkurranse, og i kveld så det dere som ser på, som dommere. Og allerede nå så kan du begynne å stemme på din favoritt. All stemmeinfo finner du på TV2.no eller på skjermen hele kvelden. Men nå vil vi ha mer, vil vi ikke det? Ja! Vi ønsker våre neste deltagere alt godt i denne konkurransen, og derfor har vi tenkt å legge en stor hindring i veien for dem. Det høres jo kanskje litt pussig ut, men for gutta i parkourgruppa XEO hindret til for å overvinnes. Vi XEO, og vi driver med parkour. Parkour handler veldig mye om å strekke seg selv og ha en ny mål med. Ja, nå datte jeg bort. Sorry. Ok. Parkour handler mye om å strekke seg selv uansett hvilket nivå man på. Vi har lyst til å inspirere andre til å holde på med parkour. Når man trener sammen med andre, kan man være mye mer kreative sammen, man har det mer gøy. Og det gøy, hele tiden. For oss var det bare fint å ha lov å vise damer vi driver med en gang på TV. Så det har egentlig vært fantastisk å komme så langt med her kampen. Dette bør dere også prøve hjemme. Dette XEO. Now this car is automatic. It's systematic. It's hydromatic. Why, it's greased lightning. Greased lightning. Get some overhead lifters and four-barrel quads, oh yeah. We talking, won't we talking. Fuel injection cut off in chrome painted rods, oh yeah. Speed on the floor, never waiting at the door. You know that ain't no shit, never get lost in grease lightning. Go grease lightning, you're burning up the quarter mile. Go grease lightning, you're coasting through the flap child. You are supreme, the chicks are cream. Oh,
Andersen. Hopp opp rett og slett her. Ja, vet du hva? Altså, dere er lette som katter. Det hører nesten ikke når dere lander. Og så er dere rett og slett bare gøy å se på, og sterke. Og så liker jeg at dere har lagt til litt av dette denne små dansetrinn. Fint, altså. Omid, du er jo den spenstigste i gjengen vår. Ja, den. Anna, ta det helt med ro. Ja, vet du hva? Jeg digger parkour. Jeg har aldri tenkt meg at det kan passe på en scene, egentlig, men dere beviser at det funker som bare det. Dette var et veldig bra show. Jeg synes det er veldig kult at dere har puttet litt sånn koreografi og sånt i det, og gjort mer show ut av det. Det gjør det mye mer underholdende å se på, og jeg tror at dere inspirerer mange der hjemme. Har du... Har du prøvd? Ja, jeg kan litt. Kan du? Ja, men jeg skal ikke prøve her nå. Vi tar det en annen gang. Åh, det er fristende å be deg om det, men ok. Bjarte, er du en parkourist? Stadig. Torsdag, fredag, lørdag. Du er jo kjempegod til å hoppe ned fra fortauskanter. Ja. Skal du se farfar da, altså? Farfar, hva tenker du? Jeg synes det er fantastisk. Jeg har gledet meg til å se hva denne gjengen skulle liksom gå videre. Fordi at vi har sett de i stativer, og vi har sett de gjøre forskjellige ting. Men jeg synes ideen var knallgod. Jeg er bilglad, og har en forkjærlighet for både musikal og menn i overalls. Så nei, dette gikk rett hjem hos meg. Hva med Lisa? Nei, jeg synes det var veldig gøy å se på. Og jeg husker jo, jeg snakket om det første gang jeg så dere også, at jeg synes det er så kult at dere har en historie. Og jeg tenker jo at dette her viser jo bare at det finnes jo egentlig ikke noen grenser for hvilke historier dere kan fortelle. Koble på en regissør, for eksempel, og lag de flotteste historier. Veldig bra jobba. Bra. Har dere fått inn pusten? Ja, endelig. Så har vi det, ja. Hva skal til for å bli en god parkourist, heter det? Parkourist? Eller man kan si trassør. Men vi har vært så heldige at vi har hatt Antonio her, da. Så jeg vet ikke hvordan... Så jeg har svært munnen bort, da. Så for dere, jeg vet ikke... Kanskje jeg finner en annen trener som er like god som Tanja. Men hvis man som meg er litt engstelig, tar brodder på skoene på vinteren, hvordan blir man sett på hvis man tar på hjelm og annet beskyttelsesutstyr og prøver parkour? Nei, altså, du er vant til å gå i hele, så du bør jo næle det, men for dere andre så kanskje... Vi blir kvitt det i løpet av en liten uke, tror jeg. Men det må jo være mye skader, eller? Nei, det er mindre enn du tror, men av og til. Vi har jo hatt et par i løpet av treningsperioden vår, så da, det sier jo litt. Men ja, som ofte så går det bra. Hva sa moren og faren din da du sa at du skulle begynne med dette her? Synes det var litt kult. Synes du det, ja? Du har gode foreldre. Hvis du vil ha mer hopp og sprett og sjo og hei i finalen, så sender du en sms med tallet 3 til 26400, eller ringer det nummeret som står på skjermen. Exio! Det året vår neste deltaker ble født, så var det låter som Macarena og Coco Jumbo som herja hitlistene, og det er jo flotte låter for all del. Men Andreas, han har vokst opp med helt andre musikalske forbilder, som Bob Dylan, Beatles og Neil Young. Og det kan vi nok høre når han i kveld skal fremføre en egen mekka-låt. Ja, jeg heter Andreas, jeg er 17 år, og jeg spiller gitar og synger, og tenkte å fremføre min egenskrevne låt. Jeg liker å kalle meg en gatemusikant. Det som er gøy med å være gatemusikant, det er det at du møter så ekstremt mange folk på gata, som gir deg tilbakemeldinger, og du kan reise rundt over hele landet og gjøre det forskjellige steder. Denne Martinen, den er heftig. Jeg skriver da egne tekster også. Jeg synger mye om
naturen, ikke sant? Og jeg finner mye inspirasjon derfra. Du kan kalle meg en sånn liten hippie-dude, egentlig. Jeg håper at jeg får vist den beste siden av meg i kveld, og at folk liker sangen min. Her er Norske Talenters egen hippie-dude, Andreas.